blinker rett I speilet. Jeg ser ikke om jeg blinker rett. Nå det blinker. Have a good run, Bjorn. Oh. You too. Have a good one, you as well. Thank you. Thank you very much. Jævlig ubehagelig den klagen. Jævlig ubehagelig den klagen. Ubehagelig? Jo, ikke sånn ubehagelig. Jeg synes det behagelig for meg. Jo, men tenker... Gamle god støtte. Jo, det jo helt konge det. Men ikke når du skal slå og se ned, sant? Følger du meg? Har du fått på banen og sånn? Ja. Bando? Banjo, eh? Han den andre banen mitt, da. Fem rett. Må du ta den veien, du? Jeg lurer inn, du, da. Man skal ikke strammes til. Jo, strammer jo til. Hjelmtrekk og vaske mine med. Skal du ha noe å vaske med? Jo. Innsiden. Jag checkar den andra också, du vill alla lägga ner I dörren här. Annars så kan jag ta den. Jag
vi sa det, at vi kunne ha ting som var sikra. Jeg er jo sikra nede her nå. Ja. Jeg vil ikke si det, da. Først den radioen her, som ligger der, sant? Oppi der. Den er ikke godt sikra. Du må kjøre faen der, for de åpner døren og forsvinner den. Ska vi träna lite då? Ja. Ja. Är du med? Ja. 55, 56, 57. 58, 59, 0. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ja. Det er bra. Ligg dine lekt opp, begge dine lekt. Ja. Ja. En gang til da. Fem, 56, 57, 58, 89, 0. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ja, alle er bra. Basta du får, hur ska du köra då? Jag vet inte. Jag tror det är bäst att du var. Utan in i sån då, håller vi. Ja. Men du brukar inte sidespeilet till något, gör du det? Sidespeilen, jo. Hela tiden? Jag vet inte. Nei, hvis jeg sitter sånn, ser du da? Når vi kjører? Ja, i sidespeilet. Det går fint, det. Jeg har jo satt det sånn og satt på klokka. Og telt, sant? Ja. Det er jo helt null, du ser. Du ser på veien. Sånn. Og teller ned, sant? Ja. Ja. Tror du att den klockan du åter, den fan du åter höra, den må bara stå på arket? Ja, det ska han, ja. Så brukar du den? Ja, den ska jag bruka. Den håller du i hånd? Ja. Men akkurat när vi ska starta klockan och detta, så må du kun koncentrera dig på klockan. Ja. Och du ska inte skriva något så alltså. Nej. Den här lägger ner i mellan klockan. Du får lägga här. Eller där, om du kan lägga den där. Ja, men du har han in i där. Ja, då får jag ta på klusset där. Mm? Det var så tjock. Du har litt tid på deg etter vi begynte å kjøre, skjønner du. Så organiserer jeg deg litt. Nå begynner vi å kjøre frem her. Du ser de som intercom, jeg tror ikke det er så dumt. Hæ? Du ser de som har intercom. Ja. Men så, men nå tenker vi om, sant? Hvis jeg skal sitte sånn, og se på klokken, og telle. Ja. Da sitter jeg 10, 9, sant? Men du hører bedre nå. 10, 9, det er samme lydnivå. Det er stor forskjell. Hva skal du si? Jeg tror det går bra. Ja.
Men i det vi begynte å komme opp, eller i det vi begynte å komme opp i farten, så kan jeg begynne å se hvor høyt jeg må gaule før du hører. Ja. Så at vi, ja. Jeg kommer til å legge meg opp i 150, 153 kanskje. Cirka. Ja, vi tekstbil på 160, sant? Ja. Last rest stop for 90.5 miles. Sorry? Last rest stop for 90.5 miles. Yeah, okay. I know. Thank you. Telling? Ja. 55, 56, 57, 58, 59, 0. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ja. Ingenting løst liggende i denne her noe sånt. Det skal ikke være det, nei. Nei. Jeg rekker ikke null, du vet. Hvor bare driter jeg det? Vi klarer ikke null, da. Ja, de viser jo feil uansett. Det er den, ja. Ja. Men GPS-en rekker det fint. Ja, ja. Hvorfor går ikke jeg inspeksere før start, da? Mhm? Å nei, der går det, ja. Er noen som begynner å kjøre? Ja. Han er 9 over 8, da. Ja. Så, 1, 2, 7, 8 minutter skal vi kjøre. Ser du klokken? Nei, jeg talte bilen, jeg. Så er det tvi-tvi da, Bjørn. Tvi-tvi, og lykke til. I like så. Dette går fint. Halvhjelmen er ikke godkjent for stor fart, er det? Ikke sikker.
må du huske at klokken din 100% klar. Det klart til speilegg, ja. Du klart til speilegg? Ja. Med person på. Det professional stopwatch da. Oljetrykk og alt annet. Oljetrykk er da? Ja, det var ikke det spørte om. Om alt i orden. Døra til andre knall, må ikke det? Ja, jo. Da ser du klokken her nede, ser du den? Han står på 8.13.44. Ja, det stemmer med GPS nå. 8.13.57, 88. Men du har ikke sekunder på GPS? Nei. Nå er det 8.14. Ja. GPS'en er viktig. Det stemmer, ja. Jeg legger den klokken oppå der. Ja. Kan du også bare legge den der? Kan du også bare legge den der? Legg den der, altså. Eller legger den der, så tar du tauet oppå.
Ja. Jeg tror han vil danse der nede. Ja. Flaks for damer får plass opp i stolen sin der borte. Se på det her da. Ser du klokken vi har? Nei. Det skal jo være da sånn cirka 4 minutter til vi skal råkke. Ok. Hva blir det? Fem der, Bjørn. Da går et minutt, så. 8, 17, 28, ja. Vi skal starte på 19, tror jeg. Det betyr at løpet kom til gang, sånn som det skal. På 19? Nå skal de på 18, sånn. Ja. 18, 19, 20, 21 begynner vi på. Vi er 2 minutter etter skjema. Ja, det er 20 centimeter hva du måtte. Nå ser du klokken går da, sant? 6, 6, 87, 88, 89, go! Men hvis det er lettere for deg, Bjørn, å hive den der, så kan du gjøre det. Så kan jeg hive den opp etterpå. Ok, da gjør vi det. Ja, bare si det, nei. Så velger du. Skal vi ta en trening på han og denne klokken? Ja. Vi kommer på hold nå. 7, 8, 9, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Var det rett? Ja. Jeg liker ikke denne er så jævlig løs. Hva faen, vi skulle tørke ut av den da. Helvete. Mm? Da skulle vi tørket ut av den et eller annet. Men det har ikke vi tid til. Men denne her? Ja, den skulle jeg tørket ut av, så den ble tørr. Åh, oh, ja, det som gjør det. Ja, for når du peiter fingre eller et eller annet, vet du faen. Jeg tørket ut av den her sin dag igjen. Husk å få igång klokken her. Ja. Det er det viktige. Nå er det 1 minutt og 20 sekunder. Taler jeg ned på 55, sant? Ja. Taler jeg 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ok? Ja. Fem, seks, syv, åtte, ni, go.